Trille Nole. Jeg er forfatter fra Bergen, og jeg er jo kanskje mest kjent som Norges morsomste forfatter. Fordi at jeg skriver nemlig om en romanfigur sett av Lotte Marie, som roter seg opp i masse forskjellige, litt spennende og bizarre situasjoner. Og det er mysterier, og det er krim, og det er drap, og det er kjærlighet, og det er... Og det er mye vin. Og det er ikke tilfeldig, fordi at hun jobber i vinbransjen, og det har jeg selv gjort i over 23 år nå. Jeg produserte også Norges første TV-program på vin, og har også produsert Norges første digitale vinkurs. For jeg holder jo da vinkurs over land og strand, og det har jeg gjort i 17 år. Men jeg fant ut for en del år siden at folk trenger å få lære om vin i sin egen stue når de har tid, og når de har lyst, og når de vil. Og derfor så har jeg da produsert digitale vinkurs. Så har vi da museerende vin, som vi skal bare prate litt grann om i dag. Jeg har lyst til å bare vise hvordan vi åpner en vinflaske først og fremst, fordi at det er veldig mange som bommer litt på det. Inni denne flasken her, så er det altså mellom 3 og 6 bar, hvilket er ganske høyt. I et dekk så er det 2 bar, da skjønner du hvor mye kutt det egentlig er i en sånn flaske. Derfor når du åpner, skal du aldri peke på noen, ikke sant? For det kan være ganske farlig, egentlig. Når vi åpner denne flasken her, så tar vi selvfølgelig av emballasjen først. Og da gjør vi det. Og så har vi da en... Skal jeg vise dere her. En sånn streng, ikke sant? Denne her. Det er jo da sikkerheten for flasken vår, at ikke den skal bare poppe opp når vi tar av emballasjen. Det er veldig mange som tar av den strengen der uten å holde på korken. Og da kan det fort skje uheld. Så jeg pleier altså å løste litt grann her. Jeg må skifte hånd her, så holder jeg tommel opp på korken hele veien. Nå har jeg en sånn sikkert anstalt her, sånn, så da kan ikke den korken der poppe, ikke sant? Så løsner vi da på den strengen der, så flytter jeg denne forsiktig, og så skruer jeg på flasken, ikke på korken. Og når vi åpner denne flasken her, så skal det ikke lyde som en mann når han får, det skal lyde, sier ekspertene da, bare vet vel jeg. Det skal lyde som en kvinnes sukk etter at hun har kommet i mål, og det er sånn. Kommer det? Ja, det var jo litt futt i den da. Hørtes nesten ut som meg. Men da har vi altså åpnet en flaske med bobler uten at vi har satt liv og helse i fare. Det var det vi skulle gjøre akkurat i dag. Og hvis du har lyst å lære litt mer om vin, så bør du egentlig gå ned på min bokshop, jeg heter fedderbok.no. Og så kan du laste ned de kursene du har lyst til å se på. Det var det. Jeg ønsker dere en riktig fin dag. Ha det bra!